alle her har sett innslaget. Så alle her har stemplet meg som en dust og en dansehater. Hei, Mats. Hei. Hyggelig. Jeg får litt sånn ståpels når jeg ser hva det er planen jeg skal ha med på her. Skal du stå her når jeg skifter, eller hvordan er det? Hva? Jeg er jo litt flau. Dere kan lukke igjen døra litt. Ja. Skal vi gå bort her, kanskje? Ja, der vet du. Der satt den, ja. Der, ja. Nå ser jeg stjerner. Du står der på egen risiko. Ja, jo da. Oi, der, ja! Aldri tatt salto. Eller prøvd. Altså, jeg gjør ikke alt for VGTV. Shadow Accepted. To. Ja, greit. En. To. Hepp. Åh! Det ble en narspill, dette. Du klarer ikke å gjøre noe særlig verdig enn den der. En. To. Ok, vi prøver litt mer guttediskotrinn kan vi kanskje gjøre. Så. Det var feil. Det er naturlig for meg å gå ut. Og så skal jo dette her liksom egentlig se litt mer elegant ut, da. Ja. Det bare ser ikke så elegant ut, men du har trinnen inne. Ja. Det er den takta det egentlig skal gå i, da. En, og to, og tre, og fire. Men dette her liksom blir bom, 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 bom. Ja, den, ja. Det er andre vei. Andre veien, ja. Terningkast 2, kanskje. Ja. Det er ikke mer enn det må være. HMS-en er i orden, i hvert fall. Synger man med, eller er det liksom ett minutt, eller? Her skal man henges ut. Ja. Ja, selvfølgelig. Når det kommer til disse grenene, så sier vi at de er ikke tullete, men de er fortsatt uoversiktlig. Litt uoversiktlig for meg som ikke kjenner det. Ja. Er det et eller annet greit kompromis? Ja, det kan vi være enige om. Og det er vanskelig for deg å forstå alle grenene. Ja. Skal vi klemme den ut bare da? Ja. Vi klemmer den ut. Please forgive.